President. I den beskrivende teksten til interpellasjonen så henviser jeg til en undersøkelse utført av TNS Gallup, som viser at så mange som 200 000 nordmenn er eller har vært rammet av ID-tyveri. Det er en indikasjon på at dette problemet er stort, og at mange er i en situasjon hvor de opplever usikkerhet som følge av dette. ID-tyveri har økt som følge av framveksten av først og fremst internett, hvor handel og sosial samhandling i stor grad, eller i økende grad, skjer digitalt i samfunnet i dag. Og dette er positivt. Dette har mange fordeler. Men saken her om ID-tyveri viser jo også at den utviklingen i aller høyeste grad har skyggesider. Det har en økonomisk og teknologisk side ved at ID-tyveri og misbruk av de teknologiske mulighetene skaper en usikkerhet for de økonomiske transaksjonene som skjer digitalt. Og det viser at teknologien i seg selv kan misbrukes til ulempe for både næringsdrivende og for enkeltpersoner. Det som er bakgrunnen for denne interpellasjonen er nok likevel først og fremst den personlige eller den menneskelige siden ved det å oppleve ID-tyveri. Det fører til en usikkerhet hos den som blir rammet, ved at hans eller hennes identitet kan misbrukes i virtuelle rom og i sosiale medier, og gi en, mildt sagt, uriktig framstilling av vedkommende person, som kanskje, og i verste fall, kan følge denne mannen eller kvinnen eller ungdommen, i verste fall for resten av livet. Det har også en menneskelig side knyttet til det å kunne bli økonomisk utnyttet, utsatt for svindel. Samtidig som det også har, eller kan ha, formelle konsekvenser knyttet til kredittvurdering, knyttet til straffbare handlinger utført ved sin stjålne identitet. Skal man møte denne utfordringen, så må vi iverksette tiltak på mange plan. Høyre registrerer med glede at regjeringen har nylig fremmet forslag om endringer i straffelovens paragraf 190a, hvor ID-tyveri gjøres straffbart med en oppdatert ordlyd i forslaget til endringer i straffeloven. Det vil jeg fra Høyres side, og det er vel ikke veldig overraskende, si at vi stiller oss positive til. Men som sagt, skal vi møte utfordringene knyttet til ID-tyveri, så må vi også møte det på andre områder enn de rent juridiske og formelle. Vi må møte det med tiltak som synliggjør det personlige ansvar. Vi må møte det med tiltak som bevisstgjør næringslivets ansvar. Og ikke minst må vi ha en klar formening over hvor myndighetenes ansvar ligger. Slik at dette ikke bare blir et spørsmål fra Høyres side om strafferamme, men det dreier seg om i aller høyeste grad også om en bevisstgjøring, bredt, om hvordan vi skal forhindre dette i tiden som kommer. Og det går på bevisstgjøring hos hver enkelt av oss som bruker teknologien i det daglige. Det dreier seg om å få etablert aksepterte standarder for elektronisk identifikasjon. Kort sagt, gjøre det vanskeligst mulig å stjele andres identitet. Så derfor, oppsummeres min interpellasjon med følgende spørsmålsstilling.
Hvordan vurderer statsråden situasjonen, og hvilke tiltak akter statsråden å iverksette for å begrense og hindre ID-tyveri?